Like før sommeren så fikk jeg en telefonoppringning fra DNB, som er banken til bedriften min. Og jeg driver et AS, og den samme oppringningen fikk alle andre bedrifter i Norge fra sine respektive banker. Det hun i andre enden lurte på, var nøkkeltall i min bedrifts årsregnskaper. Altså vanligvis er det kun Skatteetaten og Brønnøysund som har noe med årsregnskaper å gjøre. Derfor spurte jeg hun i andre enden hvorfor gjør dere dette her? Og da svarte hun jo, vi har fått beskjed av Norges Bank, altså sentralbanken, å samle inn nøkkeltall fra alle bedrifter i Norge. Altså, Norge AS er en stor korporasjon. Norge er en korporasjon hvor både kongehus og parlamentarismen er underlagt denne korporasjonen. Og alle korporasjoner rundt om i dette landet er underkorporasjoner i denne ene korporasjonen. Og hva skjer når denne hovedkorporasjonen går konkurs? Jo, da ringer de ut til sine små avdelinger og samler inn nøkkeltall i forhold til helheten. Fordi AS Norge er konkurs, og de skal gjøre opp status for kreditorene. Fordi kreditorene skal komme og forsyne seg av konkursboet. Så hvem er kreditorene? Jo, det er deg og meg, og resten av de 5,2 millioner innbyggere i Norges land.